Da er vi for så vidt ferdig med å vaske bilen, så da begynner vi på detaljene, og første detalj vi ser, det er selvsagt felgene. Nå har vi vasket den felgen her både med avfetting og med såpe, men det står fortsatt en del bremsestøv og sånt igjen. Da må vi fram med litt tøffere saker, så jeg har tatt fram Clean Wheels fra Autoglim. Det er en syrebasert felgrens, og du skal være litt forsiktig når du vasker med syrebasert, så min anbefaling er, ta ett og ett hjul av gangen. Så skyller du godt med vann, for vannet det nøytraliserer syra. Og når du sprayer på en felg, så må du passe på at du treffer på alle kanter. Det er mange vinkler som skal inn her sånn. Det er viktig at felggrensen får stått og virket litt på alle flatene du skal ha regnet. Sånn, tar vi fram børsten med en gang, og så begynner vi å børste for oss å hjelpe til litt. Da er vi for så vidt ferdig med å vaske felgen. Et lite tips nå, ta oss for seil felgen din. Her har jeg tatt fram noe som heter Alloy Wheel Seal fra Autoglim. Den forseiler felgen din, det vil si litt populært salg, altså den polerer felgen din, slik at den er lettere å holde rein, og bremsestøv og asfaltrest og sånt, den ikke fester seg så lett til felgen. Bare sprayer rett på felgen på den måten der sånn. Prøv ikke å komme så veldig mye inn på bremseskiva der sånn. Og så tar du fram en klut. Og så bare tørker du dette utover.